Ja, velkommen, Kjell Robertsen. Takk. Humoren svar på Olga Marie Michaelsen. Det er en felles bekjent. Du ser, vi har det trivelig her i Robua. Ja. Mange hyggelige folk som både flirer og klapper, ja. Men de kommer fra forskjellige plasser i landet. Forskjellige plasser av landet. Ja, det er ikke bare et pluss. Nei. Det er ikke bare et pluss. Når man samler sånn med masse forskjellige folk fra forskjellige plasser i landet, da kommer jeg på disse turene de ville i TFTS, hvor han da startet sørst og ender norsk båttur. Ja. Med folk. Han har jo sopet opp litt hist og pist, og vi damper av nordover. Og vi kommer da på loppa i mørtene og litt ruske vær. Lopphavet, ja. Ja, lopphavet. Og det går fanken ikke mer verre enn at vi renner oss opp på loppskjæret. Og vi kjempehold i hele Lørvet. Og det blir jo litt panikk, det er jo natt. Ja, mørkt. Mørkt, kolmørkt. Og du kan skjønne, før nesten holdet er i båten, så har jo folk fra Sørlandet, de har jo samlet seg etter en liten andakt på bakdekket, og i løpet av 10 sekunder så har de jo fått svar ovenifra, og har da raspet med seg 25% av de båtene. Ja. Og borte er de. Og noe østlendinger, ikke sant, som forteller at de har aksjer i resten. Ja. Med eller uten penger. Ja. De har da noe til seg. Mer er ca. 25% demmer, og da er jo panikken ganske jævla. Og hele tiden så ligger det jo noen harstadværinger og renner rundt hysterisk og forteller at de er fra Tromsø og skal redde. Og noen bergensere ligger der og skal kjøpe resten og forteller at man må redde ungdommen for at brand trenger rekruttering. Og vi kjøper alt som er, hvor som helst fra landet. Og da er det da til sist altså, en gammel vesteråling, isavskipper og greier, han får da ro. For lange ro og ro blir det. Hvor han da med ordentlig god vesterålsrøst sier at vi tar kvinnfolkene først, sa han. Og da er det alltid en liten tromsøværing som har suttet på romluka og tar det her helt med ro og tar seg en pils. I skjetten utlørva, ondbuksa og slåbrokk, han ryser seg og går der bort, så sier han endelig noen gode ord sammen. Men tror du vi rekker alle, sa han?